Ok, det var mye her jeg hadde glemt. Hva søren? Ok, jeg er litt sjokka nå. Smileys Gaming. Hallo alle sammen. Velkommen tilbake til Smileys Gaming, ok? I dag skal vi ha en ny reaction. Vi skal se på en av mine all time favorittvideoer. Noensinne, da han har fulgt meg helt siden barndommen. Og det er nemlig en video som heter Reklame. Jeg tror de fleste dere har sett den. Han har 2,3 millioner views. Han er veldig, veldig morsom. Jeg skal prøve å være sånn helt nøytral at jeg aldri har sett den før, og prøve å gi dere cirka hvordan min første reaction hadde vært hvis jeg hadde sett den i dag, da. Så, uten at du gjør det, let's go! Er du lei av ikke være kul nok? Sliter du med depresjoner? Eller er rett og slett lei av alt og alle? Prøv selvmord! Og så sier han det så glad, liksom. Har du depresjoner? Er du lei av alt og alle? Prøv selvmord! Nei! Hva er galt? Bruh! Chill! Chill! Det finnes hundrevis av skikkelig kule måter å forlate verden på, så hvorfor vente? Du kan for eksempel henge deg, forgifte deg med sovepiller og alkohol, elektrifisere deg i badekaret. De brukte brødristeren før brødristeren var kul. Ta den, Tappelino. Ta den. Hoppe fra spennende høyder. Kjøre deg ihjel. Kutte p... Ok, jeg hater å se på sånn. Pulsen, hoppe foran toget, og se bare hvor flott en toløps hagle virker på hodet ditt! Ok, denne videoen blir ikke monetized. De glemte! Det visste jeg at skjedde! Hva søren! Nei. Denne videoen kommer mest sannsynligvis til å bli tatt ned. For dere må være raske hvis dere skal se han. Del han med venner før han blir tatt ned. Det er ingen grenser! Er det for lenge til du dør, har du lov å prøve før! Prøv selvmord! Yay! Ok! Ok, det var mye her jeg hadde glemt. Hva søren? Ok, jeg er litt sjokka nå. Den siste delen tok meg virkelig med sjokk. Fy søren. Nei, det var sykt. Det var nesten på grensa til for sykt, men det var veldig gøy da. Jeg vet ikke hvorfor, men det var litt gøy. Jeg må innrømme det, men ja. Håper dere likte denne fantastiske videoen. Hvis dere likte, legg gjerne en like, kommenter, abonner. Snakkes vi igjen i neste video. Smiley, du spiller en tro.